God dag, Frans. God dag, Frans. Hei. Hvordan går det? Hei. Med deg? Jeg lurte bare på om du klar over at det ikke så hyggelig å snu ryggen til. Frans, det var ikke bare det jeg skulle si, faktisk. Kan du ta en slutte, for faen? Ser du på at jeg opptatt? Opptatt med hva? Det rakler jeg ikke! Nei, Frans! Ikke... Hallo! Kan du ta Pelle og egen min, for faen? Din jævla freak! Kom deg vekk herfra! Er det mulig? Her henger vi da.